Vi skal starte en ny serie her I Tastepriv, kalt Korrespondentenes reisetips, for NRK har jo en rekke korrespondenter rundt om I verden. Korrespondenter med stor lokalkunnskap, og vi tenkte for eventuelt reiselystene, så vil dette være interessant. De har mer detaljkunnskap enn noen Lonely Planet-bok. Og med på tråden har vi deg, Odd Karsten Tveit. Hallo? Ja, jeg nå I Jerusalem, og her det veldig mye å gjøre for tiden. Det vel det. Går det bra med deg, eller? Hallo, ja. Går det bra med deg? Ja, det går bra, men det så mye å gjøre her, for det kaos. Noen israeler trekker seg ut av Gaza, andre vil ikke. Noen rabbinere vil at soldatene skal nekte ordre, andre vil ikke. Slik at det ikke lett her for tiden. Nei, jeg skjønner at det mye å gjøre, og dette her jo mer en triviell sak da. Nå kan du slappe av fra konflikten, for nå skal det handle om vi har noen, tenk seg å ha noen reisetips av deg, hvis du har tid til det. Ja, det har jeg. Det jo på en litt sprakete linje også, men Jerusalem jo en by hvor det mange som har lyst til å dra til. Men det vanskelig å få de bra tipsa. Har du noen tips om hvor man eventuelt kan overnatte for en billig penge? Ja, jeg har det. Det mange steder å overnatte I Jerusalem. Men skal du få et billig sted som likevel holder en viss kvalitet, en vesentlig standard, så tror jeg du skal dra ned til gamle byen, rett ved Klagemuren. Det torget og Davidsplassen. Ok, så det såpass sentralt du kan få et billig hotell? Nei, vi ikke fram enda. Ok. Når du kommer dit skal du slå tre ganger I blikkplassen. Så hardt, slik at det et veldig leven. For da kommer du ut en rabbiner som begynner å bable litt opppisset på hebraisk. Ok. Og du skal svare med å ta litt sand som ligger ved føttene til rabbineren og kaste en håndfull I ansiktet på han. Ok. Da vil rabbineren løpe inn under platten og platten rett ut til side. Og da kommer du inn I et rom, og her vil du se på venstre hånd et glassbord, og ta det, putt det ned I accessoire. Accessories, eller accessoire, altså ta det med? Accessories, yes. Ja, du har lov å ta med deg tre ting. Ta med, ja. Du får bruke glassbordet før av siden. Ja, ok, ta med glassbord. Og på høyre side, så det en spake. Ja, vel. Den skal du prøve å dra I. Dra I. Men det vil ikke skje noen ting. Åh, oh, ok, så det ikke hotell der da, eller? Hotellet nei, der? Nei, det her. Du skal få spaken til å virke, og før du får den til å virke, så må du gå bort til et maleri. Ja. Du vil legge merke til dette maleriet, at det et maleri av noen bøker. Ja. Gå bort til bokhyllen, og flytt på bøkene, slik at de på samme rekkefølge som på bildet. Åh, oh, ok. Da vil du høre lyd, og spaken kommer ut, og da kan du dra inn. Dra I spaken. Ja, ok. Forresten, hvis det et lappeteppe der, Ta med det også. Ta med det. For du får bort for det. Ja. Dra I spaken da, altså. Ja, dra spaken ned, og så vil du se at det åpner seg en lemmegubbe, og under leppeteppet, gå ned der. Gå ned der? Ja, ja, men først må du gå bort til boksen, merket med rødt kors. For da vil du få økt helse. Ok. Bare stå ved siden av boksen, så går det alt selv. Ok. Ja, og da kommer du inn I et stort rom med tre dører. Midt I rommet står en gammel mann med en nøkkel I hånden. Han sier at du er kommet til slottsherren. Ok. Du kan godt hoppe over det han sier. Eller du kan høre på det. Det med forstemningen. Ok. Han gir deg en oppgave. Og du skal sortere noen vekter på en trinse som gjør at du kan heise opp et glass vann. Du ja. Skjønner det når du ser det. Ja vel. Trikset å ta den mellomste vekten først. Du må prøve å feile litt for å få det til. Men hvis du får det til, så blir det en masse poeng. Masse poeng? Ja, du må ha over 100 poeng for å komme I mål. Ok. Ok. Så den gamle mannen får vannglasset, så vil han drikke av glasset og få en veldig styrke. Og siden dette første gangen, så vil du nok bli drept. Bli drept? Ja, ja, men du har to liv igjen, så det går okay. Bra. Men pass på at når du har klart å drepe ham med lappeteppet, du tok med lappeteppet. Ja, du bare må gjøre det. Ja, og så tar du nøkkelen og tar med kniven hans også. Men nå må du la lappeteppet ligge, for du har bare lov å ta med tre ting. Bare tre ting, ja. Du går midt inn I døren, går gjennom boksen med rødt kors for å få mer helse. Okay. Og så der på høyre side, så det boksen det står «Save» på. Og der kan du lagre. Da du der. Tross alt, nå kan du ta en pause. Da kan du ta en pause, ja. Ja, du kan ta en matbit, eller noe drikk, eller så må jeg ringe Dags og Datten, eller et eller annet program. Ja. Du kan være der hele natta. Det skjer ingenting. Robotvokteren kommer ikke dit, så du trygg.
hvis du lagrer der. Ja, ok. Du må gjerne lagre det et nytt navn, så det ikke blir noe rot. Men ikke bruk kallenavnet Otto. Det litt, det brukt. Finn på det, Degen. Ja, det... Dette altså det beste stedet overnatt I Jerusalem, da. Ja, beste og beste. Jeg vil jo heller si det det første stedet du kommer til. Det beste stedet jo på slottet. Men det kan du bare glemme. Da må du ha lasersverd og få med deg vokteren og ha svevesko for å komme over dammen. Og takke på vandrelinjen må du nemlig ha svevesko på grunn av slangen. Ja, selvfølgelig. Ikke tro at du klarer å komme til slottet det første besøket I Jerusalem. Nei, det går ikke. Nei. Det når du kommer hit. Ja, greit. Odd Karsten Tveit? Ja, Tusen takk for fine tips. Ha det veldig godt. Ja, ha det godt selv. Ja, ha det bra da. Ja, det var jo nyttig. Nei, han jo... Hør på hva han sier. Han jo fullstendig på jordet da. Og hva tenker du på? Altså, du må jo bruke glasskåret til å drepe han gamle mannen med en gang, og da får du sveveskoene som han har på seg. Du trenger ikke å save deg ja, det hele tatt. Ja, selvfølgelig, jeg vet jo det da. Hvis han ser i kappen hans, så jo lasersverdet der, og da kan du bruke lappeteppet til å suge alt vann I dammen med deg. Da trenger du ikke ja, bry deg om å bruke det. Ja, jeg vet, han gammel fyr da. Han, Odd Karsten, som har... Nei, helt koko. Ja, det gammel tross alt da. Jo da. Jo. Ja, som å trykke på firkant X Jeg vil ikke belære meg om dette her da Jeg bare høfle med en gammel mann